Lollipop, lollipop, ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop, ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop, ooh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop, ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop, ooh, lolly, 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 lollipop. Come on, my baby lollipop. L-U-I. A kiss is sweeter than an apple pie. And when she does, she shake and rock and dance. Man, I haven't got a chance. I call her lollipop, lollipop. Ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop. Ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop. Ooh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick. Huckleberry, cherry, up a lot. Had a choice, she'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop. Ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop. Ooh, lolly, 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 lollipop, lollipop. Ooh, lolly, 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 lollipop. My lollipop. Velkommen, kjære publikum, til vår enkle solapop-bar, der vi i kveld kommet frem til 1963. Det året der vel Beatles sitt store år, men det var det også det året der Elvis Presley hadde en av sine største slager i Norge, nemlig Return to Sender. På scenen står Tor Endresen. Return to Sender. Har du enda mer å by på av Elvis Presley i kveld? Ja, vi pleier jo å ha denne her lille diktgreien, men nå har i grunn blitt så mange, men vi ser her. Elvis, rockens inspirator. Tenk at du kunne havne her i baren hos Tralla Larsen og Plagiator. Det var ikke dårlig! Veldig bra! Hva? Hvor tar du det fra? Veldig bra. Det er sånn som får deg til å tenke. Nei. Vi skal over til 1963 igjen og se noen av de største høydepunktene i året. Oh.
American dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. I think you'll understand. Livets steg ei snart den snelle som går forbi med gule spetter på kjolen som flagrer litt i vind og det sol, vær og vår i mitt sinn. My tears are falling cause you're taking her away. Though it really hurts me so, there's something that I've gotta say. Take good care of my baby. Please don't ever make her blue. Just tell her that you love her. Make sure you're thinking of her in everything you say. Take good care of my baby. Please don't ever make her cry. Just let your love surround her. Make rainbows all around her. Don't let her see a cloudy sky. Once upon a time, that little girl was mine. If I'm in I know she'll never be with you, so take good care of my baby. Be just as kind as you can be. And if you should discover that you don't really love her, please send my baby back. Kle oss litt ordentlig. Ja, etter omstendighetene, ja. Ja. Vår neste gjest er både farger og fargerik. Hun hadde en hårfrisyre som for noen år siden var pensum på denne frisørskolen. Hun er blitt sosialdemokratisert i den siste tiden, men allikevel like sterk og vakker. Rita Westvik. Denne har vi, og Endresen også har. Vi har kledd oss slik som vi trodde du ville like det. Er den til salg etterpå? Ja, kanskje. Ja, forlåt. For du var en periode ganske vågal når vi hadde det du hadde på deg og det du gikk kledd i. Hvordan tror du jeg nå, da? Nå jobber du i departement. Ja, det sant. Hvordan har det vært å liksom gå fra progressiv visesang? Hadde du trodd for eksempel i 70-årene at du skulle sitte i en sodapopper med rosa gull? Gulv. Du mener at det går bare nedover med meg? Nei. Det blir jo en forfremmelse, spør du meg. Ja, nei. Vet du hva noe av det verste jeg vet her? Nei. Det politikere som sønger på TV. Åja. Rita Westvik skal lese dikt i kveld.
Mm. Nei, men liksom, det, er jo en forskjell på... Forskjell på før og nå, ja, ja da. Det er det, altså. Hvordan er et fargerikt menneske som ble endt opp i et departement? Det høres ut da, som om du mener at i et departement skal det være grått. Jeg bare spør. Du kan komme på besøk. Ja. Ja, hvorfor ikke? Så kan du se hvor grått det er. Ja, men ville Rita Westvik anno 70-80-årene passet inn blant alle de menneskene i stresskoffert og grå dresser? Som jeg tror det er der. Da fru Knudsen ringte meg og spurte, så må jeg si at jeg var like overrasket som mange andre. Det er et ærlig svar. Ja. Ja. Du har vært programleder på TV mange ganger, og du skal få lov til å gjøre en sånn programlederinnsats nå i kveld. Du skal få lov til å presentere den neste gjesten vår. Vær så god. Ja, og dette har jeg tenkt på siden generalprøven, skjønner du, Rune. Så nå skal vi si det sånn at fru Knudsen, dere som tror at hun er en sosialdemokratisk, lavkirkelig, snill, litt sånn lett tilknoppet jomfru med topp, har delvis rett. Men bare delvis. Hun er også moderne ved opprørsk, og hun anvender altså en slags hjertets fornuft som forstanden ikke forstår. Tok du det? Ja, jeg ser litt mer på deg, ja. Og så kaller jeg selv da, en sånn jernnevig silkehandsker. Så nå, mine damer og herrer, gjør klar for Norges frittalende, frittgående og frittsyngende handelsminister. Hun skal gi til beste en hit fra 63, There Will Never Be Another You. Ja, hvordan føltes det da? Jeg ble helt skjelven. Var det tøffere enn å stå på en talestol? Ja, det var det. Var det. Men du har vel alltid hatt en drøm om å synge. Når du var liten, drømte du da om å stå på en scene og synge, sånn som du har gjort her nå i Løyborg? Nei, det gjorde jeg ikke, men jeg vokste opp i et miljø der det var svært vanlig å synge. Men vi sang gjerne i lag. Ja. Det styrket oss. Mm-hmm.
fellesskap, og du født inn I arbeiderbevegelsen, men du har lært å spille gitar hos Frelsesarmeen. Ja. For der hvor jeg vokste opp, der vokste du også opp. Ja, det riktig. Og en del av det som var naturlig, det var på den ene siden for meg, partiet, IOGT og Frelsesarmeen. Så det tre gode ting. Ja. Det må jeg si. Hvordan var det når du fikk Rita, når du ringte Rita og spurte om hun ville være din rådgiver? Hvordan reagerte man I partiet? Gikk det sjokkbølger gjennom partiet? Hun var jo noenlunde kontroversiell den tiden der. Ja, det var noen som fikk sjokk, for det var jo de som fortsatt mente at Arbeiderpartiet skulle ha det så lavt at vi gikk slik fremdeles. Men det ikke den nye tiden. Vi skal ha rom for de som har de rette holdningene, og kanskje også ha med seg noe nytt og spennstig, og det har Rita. Hun hadde med seg en ganske bra hårfrisyr også inn den gangen. Det var jo, TV-anmelderne skrev jo veldig mye om hårfrisyrene, Rita. Dere har jo ikke det felles akkurat. Å, du vet aldri hvordan du kan utvikle seg, vet du. Men dere har en del ting felles. Rita, hva er det som er felles for dere to? Piker og vin og sang. Kvinnepolitikk. Ja. Jeg misforstod det. Også litt sosialt engasjement fra før I tida og nå for tida. Også frihandel. Alt dette opptar oss. Frihandel, ja. Det vi skal ikke snakke så mye om det I Lagerpop. Nei, men det å vokse opp på 50-tallet. Vi har pleid å spørre noen av gjestene våre om dere har begge to jobbet uteseksjon eller på gaten blant narkomane, som har det ganske tøft. Hvordan tror du det, hva tror du forskjell på å vokse opp I 50-årene og I 90-årene, Grete? Jeg tror på mange måter at det vanskeligere I dag. Fordi at jeg tror at de fleste av oss har fått det veldig bra. Men det et mindretall som ikke vi så veldig lett solidariserer oss med. Og det liksom det hjertelaget som nå må nå ut til det mindretallet som må løftes opp. Ja, men hvorfor var det? Altså, vi hadde jo ikke de store problemene, sosiale problemene I 50-årene. Nei, men det var flertall som gikk sammen for å på en måte få det mye bedre I samfunnet. Og det gjorde vi også. Vi fikk det mye bedre. Men I dag tror jeg det vanskeligere faktisk å solidarisere seg. Med de få som faller utenfor, for enda det få, men her har vi en jobb å gjøre. Jo, men det greit, men hvorfor, jeg vil ikke slippe det der, fordi at det så rart at vi har fått det bedre, sier du. Materiellt sett har vi fått det mye bedre, men allikevel så har mange andre fått det verre. Og det vi strevet for I 50- og 60-årene var at den materielle levestandarden skulle opp, og så sank livsstandarden. Hvorfor det? Vi har også fått en åndelig fattigdom som gjør at en del journalister beskjeftiger seg mer om altså utenpå enn inni hodet til folk også, vet du. Og det medievirkeligheten må vi leve med, og en million kanaler, og globalisering både av økonomi og teknologi. Og alt dette gjør jo både at unge og voksne får en helt annen hverdag, for vi får alt som på kloden innover oss hele tiden. Ikke sant? Og det også en stor forskjell. Jeg vokste opp med 7 I klassen min. Et orgel som fikk lov å spille på historiefri. Og så var det en kanal jeg kunne høre på, det var NRK. Og så var det Radio Lux på topp 20. Det husker sikkert noen av dere under dyna og sånn. Men det en annen hverdag I dag for ungdom enn det var da. Men nærheten mellom folk, den kan liksom ikke kjøpes heller. Og det liksom akkurat det da. Veldig mange tror jeg ensomme, isolerte. Og det betyr at nærmiljøene må styrkes. Men ikke det tankekors for deg I Arbeiderpartiet, og at nå dere har skapt et samfunn der man har fått det mye, mye bedre. Og likevel så flere og flere ensomme, som du sier. Ungdommen har fått det verre, arbeidsledigheten stor. Alt kan ikke kjøpes I kraft av staten, altså. Vi må altså gjøre en jobb selv. Alle av oss må gjøre en innsats, både der vi bor og der vi virker. Andersen, vi synger en liten sang sammen med dere som... fordi at... dette vet jeg om. Jeg vet at dere har en sånn politisk samling. Magnus, kan ikke du komme over her også? Magnus Dangela skal være med senere I programmet, men vi... Skal du ta denne? Nå skulle vi introdusere, var det ikke sånn? Ja, vi bør kanskje si litt om den sangen, ellers får folk sjokktrang. Og så det hvis vi med litt glimt I øyet på selvironisk, vi skal fortelle litt om de barbariske sidene ved det norske naturfolket. Så synger vi denne. Så sier vi øynene sjelens speil, sier vi, for det sier Brigitte Bardot. Vi synger med liv.
i hodet. Vi flår den og drikker blodet. Det det beste nordmenn vet. Nest etter sprit og kjærlighet. Det beste nordmenn vet. Nest etter sprit og kjærlighet. Det jo litt artig at full oppslutning i alle partier for den forståelsen ut av hvordan andre oppfører, for det klart at selfangst er jo ikke bare hyggelig. Nei, men jeg må få lov til å utfylle dette da, ja. Med hvem som har skrevet denne sangen. Ja, la oss høre. For det da tidligere kulturminister og høyrepolitiker Lars Roar Langslett. Akkurat. Så det er ikke en av dine nidviser dette altså. Nei, akkurat. Nei, men det er jo, for folk som ser på, det er litt viktig å understreke at dette er sånn som man opplever også, for sånn er vi jo ikke. Nei, overhovedet. Ikke i det hele tatt, spør du meg. Vi skal over til 1963 igjen, til en stor slager med Nat King Cole, Those Lazy, Hazy, Crazy Days of Summer, og på scenen står Stein Hauge. Summer could always be here. Just fill your basket full of sandwiches and weenies and lock the house up. Now you're set. And on the beach you see the girls in their bikinis, as cute as ever, but they never get them wet. One of those lazy, hazy, crazy days of summer. Soda and pretzels and beer. Round up those lazy, lazy, crazy days of summer. You'll wish that summer could always be here. Sun and moon and sing a song of cheer. Don't have to tell a girl and fella about a driving or some romantic movie scene. Right from the moment that those lovers start arriving, you see more kissing in the scarf than on the screen. Roll up those lazy, hazy, crazy days of summer. Those days of soda and pretzels and beer. Roll up those crazy, hazy, crazy days of summer. You'll wish that summer could always be here. You'll wish that summer could always be here. You'll wish that summer could always be here. Du husker den? Ja, den husker jeg. Det er rart med at når vi snakker om 60-årene, så glemmer folk at det var mye soda og Pepsi og Girl og Lucky Lips og sånt. Fordi at akkurat i 63, da kom det store, skal vi si, gjennombruddet for en annen type musikk. Beatles, Bob Dylan, Visebølgen. Var det denne protestbevegelsen som da begynte forsiktig, som førte til et politisk engasjement for dere begge to, hvis jeg spør deg først, Grete? Nei, ikke for meg. Jeg har som sagt vokst opp i arbeiderbevegelsen, men for meg, liksom, akkurat i ungdomsårene, så var det jo Elvis Presley. Han var opprøreren. Hør du, Andersen? Men du, der har du en liten ting når det gjelder Elvis, så jeg litt informert, forstår du. Jeg har hørt at du har sunget Elvis i Schweiz. Stemmer det? Det er helt rett. Hva sang du da? Med fylkesmann Kjell Bolin. It's now or never. It's now or never. It's now or never. Come home, it's time. All right. Kiss me, my darling.
right. Be mine tonight. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. Yes. Fint. Men Rita, det var ikke Elvis som stod ditt hjerte nærmest på 60-tallet, var det? Jeg var Beatles-frelst da, vet du, fordi det var liksom mer sånn, da holdt jeg på å bli overgangen fra å være jentunge til å bli ungdom. Men Rita, du var med i en gruppe som het Isenkram. Ja, det var litt... Trønder... Ja. Overgangen 60-70-årene, så var det Isenkram, ja, og så ga han Kark. Ja. Og Håkon var oppe i Gauldal på Gjestebo et sted, og så videre. Ja. Ja, sånn var det. Andersen var mest interessant i Vømbel. Han var det. Altså. Ja, jeg var glad i de. De hadde denne der... Da jeg var liten unge og lå i lita seng. Da visste jeg ingen verdens ting om fattigdom og peng. Det er ikke noe som kjent oss her. Selv er det lett som en spjør. Men sammen så veier vi flere tonn. Og litt grann hjelp gjør det litt grann mån. Det er ikke noe som kjent oss her. Selv er det lett som en spjør. Nesten. Jeg synes det er gode. Hæ? Og skarre på Trønder. Å, nå skarre. Veldig, veldig bra. Vi må synge en sang til sammen med forsamlingen. Da tenker jeg på Peter, Paul & Mary, som hadde en stor slager med Puff, The Magic Dragon. Du kan i hvert fall refrenge på den, Grete, sant? Ja. Grete er drage også selv. Hvilket? Nå skal ikke vi være personlige her. Det er jo noe som skjer. I betydningen... Så det er noe vi har felles da, det er at jeg drager begge to i kinesisk forstand. Og i kinesisk forstand? Jeg tror det var mer sånn... Ja, nei, nei, nei. Men hva betyr det å være drage? Jeg er litt uinnvidd der. Jeg vet ikke vi heller, men vi hører om det. Betyr at du flyr høyt? Nei. Ja, men jeg tror det er mer lykkedrager når du er i kinesisk astrologi, vet du. Du flyr opp og er litt mer lykkedyr. Her er man liksom slem og har fanget prinsessen, og så må helten komme og drepe dragen. Nei. Sånn er det ikke med oss. Nei. Ikke ildspruten eller noe som helst. Nei. Jo da. Oi, ja. Men lykke. Jeg tror vi går over til Peter, Paul & Mary. Puff the Magic Dragon. Puff the Magic Dragon. Live by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Little Jackie Paper loved that rascal Puff and brought him strings and sealing wax and other fancy stuff. Together they would travel on a boat with me Lord Sell. Jackie kept a lookout, perched on Puff's gigantic tail. Noble kings and princes would bow whene'er they came. Pirate ships would load their flag when Puff roared out his name. Oh, Puff the Magic Dragon, live by the sea and frolic in the autumn mist. In the land called Hallelujah, Puff the Magic Dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in the land called Hallelujah. A dragon lives forever, but not so in boys. Painted wings and giant rings make way for other toys. One grey night, Jackie Paper came no more, and Puff the Mighty Dragon, he sees his fearless roar. So Puff the Magic Dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Hallelujah. Puff the Magic Dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist in a land called Honolulu.
60-tallet skapte mange helter. Jeg hadde hengende over si, pulten min hjemme, bildet av Che Guevara. Ja, det var den gangen. Hvem var dine helter i 60-årene? Spør du meg nå? Jeg spør deg nå. Altså, som nevnt var det jo Beatles, og der var jeg spesielt fascinert av George Harrison. Og særlig etter hvert jeg skjønte at han var litt sånn mystisk. For jeg synes alltid det har vært litt artig med de som søker seg østover, og det gjorde han jo siden. Så liksom, det var en helt fra den tidlige ungdommen. Og politisk, som jeg sier, det var Gandhi. Det var jo også litt sånn østover, for jeg synes Gandhi virket som en fornuftig mann, så da begynte jeg på fredskontoret og studerte ikke-voldsstrategier. Men det hjalp liksom ikke, da. Da Vietnamkrigen begynte, liksom. Men det var det første møtet med politikk, var Gandhi. Det var mitt første møte også, faktisk. Ah, her kommer du fra den, da. Ja, men det er litt sant. Altså, Gandhi var den som førte meg inn både... Ja, på mange, mange veier, faktisk. Men du skal ikke bli veldig personlig her, men... Jeg har hørt et sånt sitat fra Gandhi, som jeg synes er så spesielt flott. Han var på besøk i England en gang, og en ung journalist, ivrig og nok så grønn, tok han til side og spurte han, «Mr. Gandhi, what do you think of our Western civilization?» Hvor Gandhi tok seg litt tid og... svarte helt rolig tilbake. I think that would have been a very good idea. Og du, når du først er inne på sitatet, jeg er jo en hund etter sitatet. Ja, og der så sier Gandhi også noe annet fornuftig. Jeg prøver meg ikke på dialekten, men på norsk så vil det være sånn lær som om du skulle leve evig, lev som om du skulle dø i barn. Er det Gandhi? Det er Gandhi. Gamle gode Gandhi. Jeg har lyst til å gå over fra Gandhi til visesangen på 60-tallet. Phil Ox, Tom Paxton, Pete Seeger, Bob Dylan. Det er en låt der som på en måte oppsummerer litt av det sosiale engasjementet dere begge to har, som jeg har lyst til at du skal synge. Så hvis du tar plass opp på scenen, Rita, skal jeg gjøre en kort introduksjon og si at Rita skal synge There but for fortune, go you and I. Show me the prison, show me the jail, show me the prisoner whose life has gone astray. And I'll show you a young man with so many reasons why. There, but for fortune, go you all right. Show me the whiskey stains on the floor. Show me the drunkard as he stumbles out door. And I'll show you a young man with so many reasons why. There, but for fortune, go you all right. The country where the bombs had to fall. Show me the ruins of those buildings once so tall. And I'll show you a young man with so many reasons why. Takk, Rita.
1963 var på en måte et sånn brytningsår der den nye musikken kom, men der den gamle popmusikken liksom